Så er det jeg opprett at dere æpla ned i hagen av mor og far. Farmen er forresten nede i Grasmussen, han som sliper gulvet og slik. Jeg vet ikke om det var noen av dere som fikk meg, men om tisdagen var det da det var noe greier jo. Det var litt biff og blåsedag. Eller om det, ja, det var noe engelsk da. Jeg skulle prøve at det er, men jeg er ikke noe god på kjøkken, altså, er jeg. Jeg er ikke så mjuk i skrotten. Men det er gudskelov som skulle vente til søpla dagen etter, så jeg fikk ikke gått med den oppe på vegen da. Det fikk trimme litt. Nei, jeg har fått beskjed om at, eller jeg har fått beskjed, jeg har egentlig sagt at jeg skal synge et par låter i dag av bandet her. Og så Jo Bjørnar, som jeg har hørt mye rart om. Nei, jeg har ikke funnet noen bra låter fra dom, altså jeg tror noen andre, men de er med på noen av de. Skal vi synge noe av det? Det er litt spennende i hvert fall, jeg skal synge igjen, så. Skal vi ta noe om det er lov å danse, så selv om det er jeg som står her.